restaurant var tømmerhøver han var født I porselenstrand for der dem han var både høg og brei og gikk med tunge steg og han sa alle regler og syr og sand for der skal han ha vært med på mang både rett og rang mye gikk mer langt men på ganske interessant han har vært med på mang han har vært med på mang som har både rett og rang for der Alright. Han har hygg I mange tell og eldre mange hell Og sett I mange kveld for seg selv han fortalte Han har kvest og mange fest og vært I svett og flest Og du skulle bære og vest hva han har arbeidt Så han har vært med på mang Både rett og rang, vi gikk hver langt Men det var ganske interessant Han har vært med på mang, han har vært med på mang Som var både rett og rang, fortalte Hva? Skoda nå? Skogbruk, skogskaren fra Li. Han har drysk I mange dram og kranglet alt og fram og dengt mange lam og støl han fortalte. Han har drysk I seg fra sans og dans og mange dans og fire over det som fanns og kvinnfag I bøkken han fortalte. Hva de har? Både rett og rang, vi gikk hver langt, men det var ganske interessant. Han har vært på mang, han har vært på mang, som har både rett og rang fortalte. Grønland skal sage på tid. Rop høyt, altså. Jeg må det. Han har vært kommunist og kom I mange kvist, men skogruseieren har kvist, fortalte han. Han har sagt det som det var, at det skulle komme en dag, da skogruseieren har bær og dra til helvete. For han har vært med på mang, både rett og rang. Vi gikk hver dag, men det var ganske interessant. Han har vært med på mang, han har vært med på mang. Han har både rett og rang, fortalte han. Sendingen sponset av Godiskungen, den bästa leverantören från Sverige. Kresko, den näst bästa inom bank bak Rörosbanken. Prisutdelning här från det stora sagmästerskapet, här I den gyllna skogen I Femundsmarka. Nummer 3 och tredje plats. Och bronsmedalj, Jon Christian Dahl från Kirknäs Omegn och Strindheim. Nummer 2, andra plats och silvermedalj. Espen, Emanuel, Sam från Norli. Och första plats och seger här är Christian Skrödal ifrån Skauga och Strindheim. Ganska kul då. Om jag vänder oss mot höger då tar vi oss lura. Vänder oss mot höger, ja. Varsågod, fan igen. Just det. Strindheim, Gud så rask och vacker du är. Dig vill vi aldrig glömma. Sändningen var sponsrad av Smygmjölk. Som om ni var då, det gamla män.